reiser med til veinsamlingsaksjonene, så reiser jeg land og strand rundt hele året for å samle inn penger til svært veldedige formål. Ja, folk betaler for å se meg utføre meget avanserte triks. Følg med på eget ansvar. Ja, jeg skal nå fremføre et triks som jeg har sett på TV. Dere kommer mest sannsynligvis ikke til å tro deres egne øyne. Her kommer nemlig en lommetørkletriks. Ikke det var nok. Nei, slutt nå tull med det her. Ja, nei. Har du ikke... Ja, så bli nu med inn da. Forsøk på å komme meg inn I Guinness rekordbok. Jeg skal nemlig spise en hel pariseloff på litt under 10 sekunder. Der tenkte jeg det ble stilt, ja. Tar du tida, Tore? Det gikk greit. 10 sekunder fra nå. Tida ute. Tida for lengst ute. Tiden flyr.
var det ei bot til igjen. Borte da. Borte da. Nei, borte da. Nei, borte da. Nei. Så god da. Nei, den er her. Nei, da kan dere i grunn være anse meg for å være godt.